Hei, jeg heter Leif Halsos, og jeg var så heldig å få bo i Masi på 80- og 90-tallet. Og den første tanken som kommer opp i meg når jeg skal snakke litt om det førjulstida, det var at i høsten 81, da bodde jeg i Alta. Og da var jeg så heldig å bli kjent med Anders Guttormsen. Og han var jo predikant her i Indre Finnmark i mange år, og redaktør av Nortanasti. Og han skrev det her diktet 'Tjæsve', som ble så viktig. Og en sånn interessant og hyggelig mann. Og du vet, utover høsten og mot juletida når mørketida kom, så ble jo døgnrytmen ødelagt. Og det er så gode minner å se at vi satt i lag med Anders og Anie utover kveldene og utover natta, og han fortalte. Og lært meg om ting som hadde både med Sameland og med livet og med Guds rike å gjøre. Det er noe av det flotteste jeg har opplevd. Og senere, når jeg flytta til Masi, og så ble jeg gift med Kristin, som er fra Sørlandet, og vi skulle ha juleforberedelser og alt sånt, så var det jo ikke så vanlig med juletre og sånt. Og da hendte det at far til Kristin, som hadde skog, han pakka inn juletreet, og så sendte han det med posten, sånn at vi kunne hente det på postkontoret i Masi. Og så var det jo litt sånn spesielt da, å bo i en kultur som er så forskjellig fra den jeg vokste opp i, men enda mer forskjellig fra den som Kristin, kona mi, har sin bakgrunn i. Og da lærte vi å sette pris på mangfoldet, at Gud har skapt oss så forskjellig. Og likevel så kan vi ha et sånn djupt fellesskap i trua på Gud. Og en av de tradisjonene som søster Margit etablerte i Masi, da var at første juledag så var det arrangement oppe på sykestua der hun bodde. Og da hadde hun baka julebrød. Som hun serverte, så koka kakao. Og så var det møte og samling da utover første nyttårsdag. Og da er det sånne så gode minner fra bygdefolket som sitter spikra i meg. Og etter hvert når søster Margit døde, da vi flytta opp på sykestua, så fortsetter vi den tradisjonen så lenge vi bodde her. Så det er sånne djupe ting. Som ligger i vår familie, og som vi etablerte da vi var nygift. Men ett minne det får meg til å gråte. Kristin drev med juleforberedelse, og så var det en av guttene som sa 'Kan jeg kjøttkveld?' Og det var jo leit, men noe av det flotteste oppi den tida, det var når vi ringte Anders Hara at han måtte komme med drosja. Og hjelpe oss til alt det. Og da sender han Ole Mikael. Og så tok han og karen han. Så kjip på streiken. De knelte med sofaen og ba for oss. Det har gjort sånn inntrykk. Anders Hara var så god en venn. Han var jo så dyktig en mann, og så artig. En sånn skjele med alvors. En sånn flott fyr. Og nå når jeg jobber i så... Jeg begynte nettopp å jobbe i Sommersjonen, og tenker ofte på Anders. Så heldig jeg var som ble kjent med han. Men den opplevelsen, den glemmer jeg aldri. Unnskyld meg at jeg blir så rørt, men nå er det søndag, og vi skal lese søndagens tekst. Og det er fra Lukasevangeliet, kapittel 21, og fra vers 27. Da skal de se menneskesønnen komme i skyen med stor makt og herlighet. Men når dette begynner å skje, da rett dere opp og løft hodet. For da skal dere snart bli satt fri. Han fortalte dem en lignelse. Se på finkentreet og alle andre trær.
Når dere ser at de springer ut, vet dere av dere og dere selv at nå er sommeren nær. Slik skal også dere vite, når dere ser dette skje, at Guds rike er nær. Sannelig sier jeg dere, denne slekten skal ikke forgå før alt dette skjer. Himmel og jord skal forgå, men mine ord skal aldri forgå. Vær på vakt, og la ikke hjertet bli sløvet av rangel og drikk og dagliglivets bekymringer. Så den dagen plutselig kommer over dere som en snare. For den dagen skal komme over alle som bor på hele jorden. Våk hver tid og stund, og be om å få kraft til å komme velberget fra alt det som skal hende, og bli stående for menneskesønnen. Jeg var så heldig å få sett mange, mange ganger på møte med gamle Johan Olsen-Hetta i Masi. Og for meg som ikke forstod så mye samisk de første årene, så var det jo, det var jo en skikkelig sånn kulturopplevelse å sette der og så preiket han, og så leste jeg fra postillen, og så plutselig hendte at Guds ånd kom over de damene som satt der, og så hoppet de og ropet og takket. Og ropet, Gito Jesus, Gito Jesus, Gito Jesus. Det var noe der så djupt, som berørte dem så djupt av da gamle Johan Olsen forkynt, selv om jeg ikke forstod et eneste ord ut av det. Og da tenker jeg på det vi leste her. Det djupe ting, at himmel og jord skal forgå, men Guds ord skal aldri forgå. Og vi ser at det ble oppfylt i våres tid, da som Jesus forkynte at akkurat i våres tid så har Guds ord spredt seg over hele verden. Og jeg ser heldig å ha en venn nede i Uganda og Kenya, som de er fattige folk. Og likevel så merker jeg så godt at det er akkurat samme troen. Det er akkurat samme fellesskapet vi tror på Jesus. Og vi mennesker, vi er egentlig nok så like, uansett hvor hen vi bor i verden. Så de der minnene fra de årene da vi var så heldige å få bo i Masi, det har satt så djupe spor i oss. Og det minner meg Anders Sara, som i førjulstiden knep sammen med Karen Anne og ba for oss. Det er så dyrebart. Så får vi gjøre sånn som Jesus sa her. Vi får våke og be. Akkurat som de som kneler ved sofaen i bønn for oss. Vi får våke og be for oss selv og for hverandre. Så vi får kraft til å bli stående for menneskesønnen. Som det stod her. God førjulstid. Jeg bor i Tjovlat, og da er jeg i båt. Amen.